Hva er det dere gjør for noe her i dag? Vi selger grønnsaker og forskjellige produkter fra beite, også fra skolen vår. Ja vel. Fra Bambeges. Da har dere gått siden i høst? Ja, det har vi. Det er første året? Andre året, ja. Akkurat. Så dere er rust til neste år da? Ja, det er vi. Akkurat. Har du fått noe utbytte av oppholdet på skolen? Det har jeg. Det er kjempefint her og lærer mye. Ja. Er det noe mer dere produserer på? En grønnsaker. En grønnsaker. Det er jo kuer der, griser, høner, hester. Dere hadde åpen dag der forrige... Det er i morgen er det åpen dag. I morgen er det åpen dag der, ja. Ja. Og dette er ypperlig salat å kunne levere ut til folk, da. Og det blir så overraskende at det er byggsalaten er så veldig god. Mange har ikke smakt det før. Østre Udnes bygdekvinnelag? Ja. Det er det de representerer? Ja. Norges bygdekvinnelag har en matvareaksjon hvert år. Og i år så er det at vi skal spise mer bygg. Dette går unna? Dette går unna, vet du. Jeg vet ikke hvor mye vi har laget. Nei. Stod dere her i går også? Vi har stått her hver dag siden. Ja, torsdag, fredag og lørdag. Akkurat. Ja. Det blir bra. Dette blir veldig bra. Folk blir så glade, vet du, når de får litt grann å spise. Ja, ja, ja. For smake. Smake, ja. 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 Og så har vi fått litt nyri fra Grøndal gård. Ja. Som vi topper det hele med. Ja. Det er bra. Verkene har jo ikke nødvendigvis så veldig bra rykte. Hva er det dere tenker på når dere hører whisky? Hva tenker dere på da? Skottland. Skottland, ja. Malt. Malt? Tenker dere kanskje på at det er fatlagring? All whisky, altså det er det som er på en måte hovedsaken for whisky, og det som gir whiskyen sin mesteparten av smaken, det er fatene. Og fat er liksom et kjempekapittel. Sannheten er at 98% av all whisky som produseres i Skottland er lagret i ex-bourbon-fat. Og vi startet Årnes Bryggeri for ca. 5 år siden, hvor vi tenkte at vi måtte lage litt lokalt øl, og har drivet på med å satt forskjellige typer ølslag i 5 år, og var med å starte litt den ølbryggekonkurransen som er på Brød og Sirkus, som var første gang i fjor. Da var det over 200 stykker som smakte på øl faktisk, så det var en suksess.